Bønner har masse proteiner. Lag knasende sprø snacks av de. Ha bønner i en sil. Skjøl under vann og tørk de godt. Krydder med løk og hvitløkspulver, salt, paprika og chili. Ha på olja og mix raskt sammen. Ha de utover et stekebrett og riv over sitronskall. Inn i ovn på 200 grader i ca. 30 minutter til de er sprø og deilige.